Ja, vi er en strålende fornøyd folkehelsetrener, Anders Volden. Du, Anders, nå har du akkurat vært ute og kjørt litt med Avalon. Fortell litt om hva du har gjort og hvor du kjørte den. Ja, i dag har vi kjørt litt intervaller. Vi har en intervallbakke nede på Refstadjordet her, som er ca. 500 meter lang. Der har vi fått gått 6 intervaller i dag, og ja, hesten trener fint, så alt ser bra ut. Videre planer da? Vi har jo nevnt at han antagelig skulle starte her 23. april. Ja, den planen står vel like. Hesten har jo fungert fint etter løpet sist, og ja, det blir spennende å se nå. Han gikk jo 17.10 på Klosterskogen der sist, så ja, hest i utvikling, så jeg tror han kan springe ganske fort på en optimal bjerkebane i det løpet der. Synes du at han har merket noen utvikling på den sin løp? Han var jo rolig og fin på Klosterskogen. Ja, veldig rolig og fin. Han har vært i trening etterpå, så det virker at han har begynt å finne seg selv litt mer og slappe av litt mer i trening og i løpssammenheng. Så det blir en spennende vår og sommer vi er framfor oss nå. Kan du fortelle eieren også at Eirik Høytomt, han som har kjørt den for oss så lenge, han kom bort til meg i går og spurte på, var nysgjerrig på når han skulle starte igjen, og det er litt gøy at kusken engasjerer seg også. Ja, med den seierstimen han har hatt nå i siste, så vil han vel ha en vinnerest tilbake i banen, så det er bra for oss og bra for han forhåpentligvis. Det høres bra ut. Da, innmelding er vel neste uke da, så får vi komme tilbake med litt nytt etter det. Ja, det gjør vi, så.